Luca Emson. Veri, viri, vici. Glisa like bratt som Mona Lisa. Da Vinci. Har en feeling, den er greie. Det var episk for den bassen er som farger i min iris. Sikkert fjellisk. Jeg er parat, jeg har en ung. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Riksteater og forestillingen Tro, hat og ærlighet. Ta vel imot Kristoffer Kjeldrup! Yes, yes, yes! Takk, takk, takk. Tusen takk, tusen takk. Jeg blir bare så giret av den låten. Jeg har gått på til den låten her mange ganger nå. Jeg elsker han, dårlig vane. Vi gikk i bakken, jeg blir bare... Får så lyst til å drikke. Hver gang jeg hører han, så lyst til å bare shotte jegermeister og flippe bord og bare sparke bestemøret ut i busken og bare... Helg! Jeg elsker den låten, jeg gjør det. Jeg synes den er dritfet. Jeg bare digger hvordan den starter. Dårlig vane fra Loddefjord, bare tråkker inn som Veni, Vidi, Vici, bare, uff, gutter kan sin latin og greier, det er jækla fett. Veni, Vidi, Vici er også det som står i logoen på alle Marlboro-pakker, så det kan være at gutter kan sin tobakk. Det er kanskje litt mer Loddefjord og dårlig vane, det er jo det. Og de er jo fra Loddefjord, er fra Fana, det er jo to forskjellige verdener, sant? Vi bor i villa, og de bor i blokk, og... Men 10-åringer fra Fana, de går på piano, de går på fiolin, og 10-åringer fra Loddefjord, de går på amfetamin og knik. Så det er store forskjeller der. Og jeg er ganske sikker på at de ikke synes det er kult at jeg synes de er kult. Jeg tror ikke de bryr seg noe særlig om hva jeg holder på med. Jeg er 42 år, og synes jeg har blitt gravid med majones. Så det er ikke kul. Definitivt ikke kul nok, fordi jeg er rimelig sikker på at hvis jeg hadde kommet der på en konsert, hvis det hadde vært en konsert som de hadde spilt og hele salen var full av folk som meg, så tror jeg det hadde blitt en kort konsert. Jeg tror ikke de hadde fullført den konserten. Jeg tror de hadde kommet inn og bare tråkket en som Veni, Vidi, hva? Er det bare Kristoffer for faen her? Fuck it! Nei, da, jeg driter i hiphop. Jeg gir meg, jeg går tilbake til å gå med avisen eller selge hasj eller hva faen de holdt på med egentlig. Nei, jeg liker det. Jeg liker godt den låten. Og liker videoen også. Liker videoen. Dårlig vane står der ute med gjengen sin i Loddefjord på en basketbane. Og joa foran kamera. Og det er en sånn bil som raller rundt og lager smultringer. Og en annen bil så står en fyr og bare økser løs i taket. Jeg synes det er jækla Loddefjord. Og jeg er egentlig helt sikker på om han er med i den videoen. Jeg lurer på om han bare er en fyr ute i Loddefjord som økser biler. Jeg vet ikke om han vet at han blir filmet en gang. Eller? Og det er så langt fra min virkelig. For ingen som økser biler i mitt nabolag. Jeg for faen, jeg har aldri økset en bil. Jeg tror ikke jeg kan begynne å økse biler. Jeg bor i sånn rekkehus i Steinsvik. Jeg kan ikke begynne å økse biler der. Så jeg begynner å økse biler der. Jeg er rimelig sikker på at jeg får kjeft av naboen. Jeg tror ikke de hadde likt i det hele tatt. Jeg tror de hadde stått der med korslagte armer. Himlet med øynene og kjimset av meg. Jeg har fått... Det hadde ikke vært noe god stemning i det hele tatt. Men det er god stemning i Loddefjord. Økse biler, det er sånn, er det helg? Hvis faen er det helg, mann med økse, kom igjen! Jegermeister, bor, bestemødre. Jeg er så milevis fra å økse biler. Jeg har ikke en bil engang. Jeg kan ikke kjøre bil, jeg har ikke sertifikat. Jeg eier ikke økse. Mange ting jeg må gå gjennom for å komme med til økse biler. Men jeg liker den låten. Og jeg liker hvordan de prater. For jeg snakker ikke sånn i det hele tatt. Jeg snakker jeg med deg. Og de er sånn, jeg er så ute at den asfalten snakker til meg. Det er ting som jeg aldri har sagt. Aldri sagt den setningen. Jeg kan ikke se for meg et scenario der jeg skal bruke den setningen. Jeg kan ikke ringe hjem til familie bare, hvor pappa? Pappa, han er ute. Han er så ute at asfalten snakker til ham. Jeg kan ikke si det. Men de sier sånne ting. De sier til og med ting som ikke er noe kule. Det får de til å høres kult. Det er bare GGG, kraften får meg til å treffe bakken. Åja, falt du? Var det det som skjedde? Du falt? Hvor noe helvete fikk du det til å høres kult ut? Du er kjempenørdet til å falle. GGG, kraften. Jeg sier gravitasjonskraften. For jeg er litt sånn nørdet og korrekt, og det skrives med 1G.
kan ikke snakke sånn. Og jeg kan ikke drikke til jeg går i bakken. Det har jeg sluttet med. Jeg gjorde det før. Husker du hvordan du drakk før? Vi var så håpløse før. Det var om vi gjør å drikke mest. Det var regelen vår. Den som hadde drukket mest, han var kulest. Det var han som hadde hatt det gøyest. Det var liksom opptelling dagen derpå. Og da var det viktig å si, presentere talene dine. Og det var sånn, 8, ok, kjerp det, Andreas. Kjerp det, 8, alt for lite, kom igjen. 10, der begynner vi å snakke. 12, bra Stian, bra Stian. Der kommer Ronny. Helvete, 27, Ronny. 27! Altid, alltid, Ronny. Ronny drikker alltid mest, for Ronny har det gøyest. Du er... Men Ronny drakk jo ikke alltid mest fordi han hadde det gøyest. Ronny drakk alltid mest fordi han hadde foreldre som ikke var glad i han. Derav navnet Ronny, så... Men vi var helt idioter, vi drakk alt for mye, det var om vi hadde drikket mest, og vi døgnet. Husker vi døgnet vi gikk på skolen, hva var det for en ting? Vi følte oss så kult, det var jo ikke en kul ting å gjøre. Døgnet gå på skolen, kom inn her på skoleplassen med promille, og vi følte oss rockestjerner. Damene elsket oss, de sa ingenting, men vi var ganske sikre. Ganske så sikre. Kan ikke gjøre det nå i min alder. Kan ikke døgn og gå på jobb når du er 40. Det er krise det. Komme med sprit og en spark. Kan du komme inn på kontoret? Du har sparken. Ja, du har selvfølgelig sparken. Du har promille for faen. Kom deg hjem til familien. Du har ikke familie. Du har jo enorme alkoholproblemer. Det var sånn vi drakk. Vi var udugelige. Det har alltid vært dårlig til å drikke. Altid. Første gang jeg drakk blackout. Andre blackout. Det var sånn 25 før jeg skjønte at det å drikke og det å blackout ikke var den samme tingen. At du kunne faktisk huske ting fra dagene på. Bare sånn, husker du ting fra i går? Husker alle ting fra i går? Var vi på ditt lef? Åh, Exodus, helvete! Så det var omgjøret å glemme alt det. Det var det som var gøy for meg. Du skal ikke drikke det til blackout. Det er noen som har hatt blackout. Ikke lyg, alle har hatt blackout. Alle nordmenn har hatt blackout. Vi er jo kjempedårlige til å drikke. Og det er en alvorlig ting, det var jeg voksen før jeg skjønte. Jeg var ikke sånn 30 før jeg skjønte at, åja, blackout, nei, det er sånn kjekk på at du har kjempestore alkoholproblemer, og du må slutte å drikke. Jeg var sånn, ok. Bare én drink da. Nei, du skal ikke drikke til blackout. Blackout er hjernerystelse light, liksom. Det er en ganske alvorlig greie. Blackout er at du drikker så mye at til og med din egen hjerne er sånn, fuck it, jeg stikker. Nei, jeg gidder ikke mer. Nei, vi snakkes i morgen, Kristoffer, da skal jeg gi deg angst. Det er det som er blackout. For det er for en ting å gjøre om igjen, inn i blackouten. Det skjer aldri noe bra i blackout. Aldri opplevd en eneste bra ting i blackout. Aldri vunnet på flakslåd i blackout, for faen. Sikkert tapt mye, jeg husker ikke. Jeg vet faen hva som skjer i blackout. Bare du kommer hjem med to sko i livet i din egen leilighet, det er toppen av blackout. Det er det beste som kan skje. Ok, en gang våknet opp med en halv pølse. Det var den beste, men under der... Er det flere lag med skam og idiotiske avgjørelser. Det er jo ingen som ringer deg etter en blackout med gode nyheter. Noen som har fått en telefonsamtale etter en blackout, det er aldri med bra ting. Det er ikke normale ting heller. Det er aldri noen som ringer til deg og bare sånn, faen Kristoffer, du er god å lage lasagne! Så ringer deg etter en blackout, så har du alltid gjort et eller annet helt kriminellt og jævlig noe. Det er alltid sånn alvorlige konsekvenser. Det er sånn, du må komme bort hit. Kan du komme hit nå? Jo, kom bort hit, Kristoffer. Politiet her. De vil snakke med deg. Du har druknet en verg. Jo, du har drept en kortvokst. Jo, det er deg. Du la det ut på Snap. Det er alltid sånn. Helt forferdelige ting som skjer. Og jeg sa at jeg hadde drukket så lenge. Jeg hadde drukket så mye deler av mitt liv. Jeg hadde drukket sånn 27-28 år jeg hadde drukket. Og jeg er helt elendig på det. Det er den fritidssysselen jeg har satt seg mest på. Og jeg behersker det ikke i det hele tatt. Det er veldig pinlig. Hvis jeg hadde drevet med noe annet fritidssyssel så lenge og vært så dårlig på det, så hadde jeg vært flau. Hvis jeg hadde spilt gitar i 27 år, hadde jeg ikke forventet å være profesjonell musiker og tjent penger på det. Men hadde forventet at jeg kunne spille gitar, at jeg kunne dra frem og kose meg litt med gitaren på narspill. Jeg hadde vært jævlig skuffet hvis jeg dro frem gitaren på narspill. Jeg skulle prøve å spille en låt, tok en akkord, bare blekket ut, spydde på alle, våknet opp i mitt eget piss. De satt der bare sånn, det der var ikke Wonderwall. Det var ikke Wonderwall i det hele tatt. Jeg har alltid vært dårlig til det. Og så er jeg litt nørdete, så henger jeg meg litt opp i andre linjen i denne låten. Jeg liker først da jeg tråkker inn som Veni Vidi Vici. Andre linje, gliser like bredt som Mona Lisa da Vinci. Liker ikke. For hun gliser jo ikke bredt. Vi har jo alle sett portretter av Mona Lisa. Det er veldig kjent maleri, kanskje det mest kjente. Det er det mest kjente maleriet fra renaissansen i hvert fall. Det er jo faen ikke et glis på det bildet. Det er jo ingen tenner i Mona Lisa sitt fjes i det hele tatt. Det er ikke sånn...
Hun sitter der så vidt og smiler i den ene munnviken. Hun smiler hun i det hele tatt. Hun sitter og lurer sånn, hva skjer i livet til Mona Lisa som gjør at hun har dette merkelige uttrykket sitt? Det er jo det du sitter og tenker på. Du kan ikke glise like, glise like bredt som Lisa Tønne. Det er det hun gjør. Et bredt smil er det. For jeg er litt sånn nørdet da. Men jeg henger meg opp i ting. Jeg er en nørd. Jeg har aldri vært kul. Alle prøvde å være kul heller. Jeg har bare gitt opp. Nå har jeg bare gitt opp. Jeg er totalt faen. Jeg sluttet med high fives. Sånn 12 år siden. Jeg ble ikke 30 år da. Var det sånn, nei, det gidder jeg ikke mer. For jeg bommer for mye. Jeg er ikke kul nok. Jeg har for dårlig koordinasjon. Hvis du er hvit og bommer på high five og over 30, så må du ta ditt eget liv. Det er regelen. Så det, jeg tør det ikke mer. Det blir for stor risiko. Og jeg treffer ofte, for jeg kan regelen. Hvis du ser på albumen, så treffer du faen hver gang. Men av og til så blir du revet med. Brann spiller mot Rosenborg i køppet. De skårer uventet, bare ja! Og så bommer du, og det er en annen hvit fyr. Og da er det bare sånn, hvem av oss? Det er veldig stress. Og lyden av high fives. Har du sett hvite som bommer på en high five? Det er, det er lyden av kulhet som dør. Det er, så det er bare å slutte med. Når folk er sånn, high five, sier jeg bare nei. Det gir jeg ikke. Jeg kan gi deg et håndtrykk eller en klem. That's it. Men så er jeg med masse komikere. Og det er mange nye komikere som er unge og kule og freshe og trendy. Og mange fra Østland. Og de er alt for hipp for meg. Jeg blir stresset. De er veldig kule, altså. De er veldig greie. Men jeg blir kvalm når jeg er med dem. For jeg må være på to hele tiden. Jeg må være med. Og jeg er ikke med i det hele tatt. Det er spesielt en som er alt for kul for meg. Han er dritfed. Jonis Josef. Han er somaliske foreldre. Kommer fra ghettoen i Skien. Han er så alt for kul for meg. Og han bruker ord som jeg bruker. Han sier kicks i stedet for sko. Jeg må google ting mens jeg er med. Bare. Ja, Puma, jeg fikk det av mamma. Tusen takk. Jeg er ikke kul nok til å være med han. Jeg blir helt stresset. Og han gjør ikke high fives. For de ekstra kule, de driter i high fives. Det har de sluttet med. De har funnet på nye ting. Knoken, det er knoken som er inn. Og den er veldig forlokkende. For du treffer alltid på knoken. Det er veldig lett å treffe. Den går sakte, og du kan bare ikke... Du må ha sepe for å bombe på den. Det er liksom... Du treffer knoken. Men jeg glemmer alltid at det skal skje noe etter knoken. Du kan ikke bare knoke og si hei. Det er liksom, du må gjøre et eller annet. Og det eneste jeg kan er bomben. Det eneste jeg kan, det er alt jeg kan. Jeg er ikke kul nok til å kunne de andre tingene. Så sist gang jeg var med Jørgen, så gikk jeg inn der, så bombet meg ut. Jeg følte meg jævlig kul. Jeg følte meg litt som Stian Blipp. Jeg var litt sånn, helvete, så fet jeg egentlig er. Men han så på meg som hadde anklaget han for terrorisme eller noe sånt. Bomben var feil. Bomben er helt ute. Ingen som gjør bomben lenger. Er det bølgen, jeg vet faen. Er det regndroppen? Er det lille Petter Edderkopp? Hey. Skal du sende meg en mail og si fra hva jeg skal gjøre? Jeg er rett og slett ikke kul nok. Jeg har aldri vært det. En som har alltid vært kul, som jeg alltid har digget, det er Julius Caesar. Han er kul. Han var kul. Det var han som sa Veni, Vidi, Vici opprinnelig. Tenk å si noe som er så kult at du 2000 år etterpå rapper om det i Loddefjord. Da er du inne på noe. Veni, Vidi, Vici. Han sa det etter et stort slag. Det betyr, jeg kom, jeg så, jeg er robrett. Og han var general i den romerske her på den tiden. Og han red inn til Roma med denne kostihjelmen sin. Så kom han inn på senatorsgulvet, og alle de var sprekkferdige av nysgjerrighet. Hvordan har det gått i det slaget? Hvordan har det gått, Cæsar? De hadde ikke internett. De hadde ikke budstikker engang. De visste ingenting. Så de satt der og bare sånn, si oss, Cæsar, hvordan gikk det i det slaget? Kom igjen, si det. Eneste han sa var, Veni, Vidi, Vici. Droppet han Michael. Bare high-fivet så ut. Traff på alt, knoket, visste alltid hva skulle skje. Bare red vekk med denne dumme hjelmen, en øks i taket. Han er så fet, hele Cæsar. Til og med når han døde, klarte han å si noe som var kult. Han ble stukket ihjel av Brutus og masse andre senatorer. Og det eneste han sa var, også du, min sønn, Brutus. Han sa det selvfølgelig ikke på Bergens, det hadde vært helt håpløst. Han sa det på latinsk, et du, Brutus. Og Brutus var ikke sønnen hans, han var mer som en... Han var en farsfigur for Brutus, jeg tror han hadde adoptert han, og var liksom på det forholdet der. Han var tydeligvis en dårlig far, for det er litt kjipt å bli... Stukket ihjel av sin egen sønn. Jeg har en sønn, jeg prøver ikke å være kul, men hvis jeg blir stukket ihjel i hans konfirmasjon, så blir jeg skuffet. Da. Det sårer, seriøst. Og angrer på at han ga en bunad med kniv. Så... En kjip dag på jobben, når jeg kommer på jobben, så blir jeg stukket ihjel av alle kollegaene dine. Bah! Stikkering. Det er hashtag etu. Kjip dag på jobb. Men Cæsar var kul, men han var dårlig far. Og jeg prøver å være en god far. Jeg driter på å være kul. Jeg gir noe faen. Jeg kommer ikke til å bli kul. Men jeg prøver å være en god far. Jeg har en sønn, så jeg må klare i hvert fall det. Jeg heter forresten Kristoffer Kjellrup.
Det er utrolig hyggelig at dere har tatt turen hit i kveld. Og jeg håper vi skal ha det gøy sammen. Jeg har som sagt en sønn. Han heter ikke Kristoffer Kjellrup, for det har vært tåpelig. Det er jo folk som gjør det. Det er jo han andre. Åja, var du så bra. Men trengte vi mer av den? Men vi brukte lang tid på det navnet. For jeg synes navnet er litt viktig. Jeg har vokst opp med et litt kjedelig navn. Jeg synes Kristoffer er litt kjedelig. Jeg vil ha et mer spennende navn. Men jeg vil ha et normalt navn, men ikke det mest populære navnet akkurat nå. For det er det jeg har vokst opp med. Det lå på topp 10 av alle lister hele tiden. Og det var alt for mange Kristoffer når vi vokste opp. Det var for mye av oss. Det var Kristoffer 1, Kristoffer 2, Kristoffer G, Kristoffer Kuk. For mye Kristoffer. Det var alt for mye Kristoffer. Ja, men hvor mange her heter Kristoffer? Sant, de fleste. Det er for mye Kristoffer. Damer heter Kristoffer. Min mor heter noen Kristoffer. Det går for langt. Så jeg ville ha et normalt navn, men litt ut på vidden. Litt ut på vidden, bare for å finne noe som var litt spesielt. Men ikke for spesielt. Jeg blir irritert og stresset når folk skal ha for unike, originale navn på barna sine. Jeg skjønner det ikke. Jeg skjønner ikke poenget med det. Jeg har masse sånne kreative kunstnervenner. Det er mye irriterende navn. Spesielt en venn. Han har en datter som heter Sine. Æsj. Jeg liker ikke det navnet. Det må jeg ærlig innrømme. Det var ikke det jeg sa til han. Jeg sa, interessant. Men inni meg så tenkte jeg, det likte ikke det helt rett. For det er et enhåndspronomen, du skal ikke hete pronomen. Kom igjen, drit i pronomen. Jeg kan gi det hans, men resten drit i resten. I hvert fall Sine, det er bare forvirrende. Hvem er det Sine? Det er Sine Sine. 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 Så det ligner alt for mye på veldig mange normale norske navn. Så jeg bare ser for meg at hver gang hun hilser på folk, så kommer det en sånn situasjon der. Nei, nei, ikke Stine. Nei, nei, ikke Line. Min far er ikke hasj. Det må hun si til alle. Hun har ikke fått et navn, hun har fått et problem. Og jeg vil ikke gi min sønn et problem. Jeg vil gi henne et vanlig norsk navn, men ikke det mest populære akkurat nå. Og damen min var ikke litt ut på viddene. Hun var langt, langt ut på viddene. Du kunne ikke se henne en gang. Du så bare røyksignalet for lavvån hun bodde i. For hun var et viddemenneske. Gikk med kofte, plukket molter, så på Odda satt hele dagen. Helt katastrofe. Førstevalget av alle navn i hele verden. Hør på dette. Førstevalget var Devin. Devin. Devin var førstevalget. Devin. Det blir verre for hver gang jeg sier det. Kevin med D. Det var det hun ville. Og Kevin var ikke på min liste engang. Og i hvert fall ikke med D. Og jeg vet ikke om det er, men jeg hører Devin, så jeg får meg sånn ja, lacrosse-spillende kuk i en eller annen college-film. En av de onde, den kjipe gjengen med sånn røde shorts og knyttet genser, sånn pappagutt som mobber hovedkarakteren. Til slutt så drukner han i diaré, og alle jubler! Og vi ler når Devin dør, men det er ikke fra college eller lacrosse eller noe som helst. Det kommer fra yndlingsrapperen henne, som er Devin the Dude, som er veldig sånn underground-rapper, som en i salen vet hvem er. For han er så kul og trendy. Det er ingen som har hørt om han en gang. Han er fra Houston, Texas. Han er alt for kul for oss. Vi er kritthvite folk fra faen. Vi er ikke kule. Jeg bommer på high five. Jeg kan ikke spytte engang. Jeg er ikke kul nok i det hele tatt. Vi kan ikke ha en sønn som er oppkalt etter Devin the Dude. Er du gal? Vi blir jo solbrent i månelys. Det er... Kommer ikke til å bli kul, han kommer til å bli drept av folk som heter Devin i en alder 12, på nesten liksom, det er bare... Nei, han skal ikke hete Devin, ja. Vi kan ikke ha hans sønn som heter Devin, vi klarer ikke det i det hele tatt. Så liksom neste valg da, jeg ville være ute etter et normalt navn. Noel var andre valget, Noel, seriøst Noel, fransk for jul, det var det hun ville at min sønn skulle hete. Og jeg ville ikke at min sønn skulle hete jul på noe som er språk, og i hvert fall ikke fransk, det er det siste språket. Hvordan blir han hvis han er fra Fana og heter Noel? Hun har kommet til å bli så pretensiøs at det, til og med jeg liker han ikke. Kommer til å finne på sin egen dialekt. Han kommer til å prate sånn som dette her. Han kommer til å prate sånn. Han er så intellektuell. Han går med alplue inne. Tvers av å sløyfe. Alt er feil med han. Jeg ser for meg hvordan han blir. Jeg liker det ikke. Så kommer han til å snufse etter han sier sånne fakta-ting som ingen har spurt om. Kommer bare til å komme med sånne random fakta innimellom. Sånn, det er mange som tror at hovedstaden i Brasil er Rio de Janeiro. Men det er faktisk Brasilia. Og da... Jeg driter opp om det er konfirmasjonen din! Ja, det gidder jeg ikke. Så får man at han kommer til å bli litt sånn kunstnerisk person, litt sånn kunstnerisk, kommer opp trappen og sånn 13-14 og bare, pappa, har du lyst til å høre diktet mitt? Har du lyst til å høre diktet mitt, pappa? Bare, nei, pappa liker det ikke, aldri likte det. Aldri likte det, Noel. Gå og heng det hele Palestina-kjerfet. Din jævla steinerskoleelev! Ja, grin til mamma, det er hun som liker deg.
Ja da, god jul, helvete, september for faen. Så jeg sa bare, nei, han skal ikke hete noe. Og så prøvde hun å selge inn til meg. Men jeg sa sånn, jo da, men både gutter og jenter kan hete det. Det trekker ikke opp et navn. At jeg ikke vet kjønnet på han en gang. Hva er det som skjer her? Men vi kranglet litt frem og tilbake. Så til slutt så endte vi opp på Edvard. Og jeg synes Edvard er et koselig navn. For alle har hørt om Edvard, men det er ingen som gidder å hete det lenger. Det er et normalt navn som ingen heter. Det er liksom Edvard Grieg, Edvard Snowden, Edvard Saxon. Det er de tre og min sønne. Og jeg sier alltid at han heter Edvard, for jeg sier aldri hva han egentlig heter. For jeg sier aldri hva jeg egentlig heter, for jeg har et alt for langt navn. For jeg var vokst opp i Fana med foreldre som tror vi er baroner og sånn. Så jeg heter noe mye verre enn Kristoffer Kjeldrup, som er ille nok. Men jeg heter Kristoffer Andreas Dedekam Kjeldrup. Det mangler bare et fond i denne navnet der. Det er Dedekam Kjeldrup. Det er en slekt du ikke vil vite noe særlig om. Jeg vil ikke slektsforske det. Jeg vil ikke vite hva vi har gjort. Altså, du skal ikke langt tilbake igjen før du finner slaver. Det hører jo alle. Jeg tror min mor de vokste opp med slaver. Jeg vil ikke vite noen ting. Prøv å distansere meg. Men jeg sier aldri hva min sønn egentlig heter. For jeg er sammen med en jurist. Min mor er en jurist. Jeg blir sammen med min mor. Det er helt katastrofe. Så jeg taper jo alle diskusjoner egentlig. Så han ble ikke hetende Devin eller Noel, men han fikk et veldig pompøst langt navn, og det var jeg motstander av, men jeg tappte til slutt. Så han heter Edvard Angel Dedekam Kjeldrup. Det høres ikke ut som en 3 år gammel gutt. Det høres ut som et advokatkontor. Edvard Angel Dedekam og Kjeldrup. Beklager, vi forsvarer kun skyldige. Trond Giske, kom inn. Jeg kommer fra en familie der egentlig alle har utdannelse og skikkelig yrker, sånn utskudd. Min far er lege, over der igjen. Hans far, han var kirurg, sjef på kirurgisk avdeling på Haukeland. Og over der igjen, min oldefar, han var sykehusdirektør. Du ser jo trenden her, det går jo bare rett til Haugesund med hele familien. Jeg er så fall ned til meg. Jeg tror de respekterer ikke min egen far. Han var jo bare lege. Det var ikke nok for de kommer rei. Jeg er ingenting. Jeg forteller vitser til fremmede. Ingen respekt. Du er en god latter forlenger livet. Han gjør jo ikke det. Det gjør jo ikke det. Vet du hva som forlenger livet? Kirurgi. Det forlenger faktisk livet. Det skjer hele tiden. Ingen som kommer inn på akutten. Han har språken mildt. Er det noen som har en vits, folkens? Kom igjen. En kjappen. En one-liner. Kom igjen. Bare min sønn blir skopusset på bybanen, så er det sånn, yeah, vi er på vei tilbake, kom igjen, et steg opp fra tigging, kom igjen. Jeg er litt misunnelig på min sønn, jeg er sikker på at han kommer til å bli mer enn skopusset, det er rimelig sikker på. Han virker som en fin fyr, og jeg er litt misunnelig fordi han vokste opp nå, og jeg vokste opp i gamle dager. Født i 77, vokste opp på 80-tallet. Aldri forstått folk som snakker om at alt var bedre i gamle dager. Hva er det der snakker om? Alt, du er helt syk, jo, det er kanskje 2 ting, resten var jo drit. TV i Bergen i gamle dager. Var det bedre enn Netflix? Var det det? Vokste opp med én kanal på TV. Vi hadde én kanal på TV. NRK. Hette ikke NRK. Én. Hette bare NRK. Kunne ligge og bare hette TV. Vi hadde ikke fjernkontroll engang. Vi hadde 8 knapper på TV-en. 7 av de var snø. 1 som funket. Det var min oppvekst. Det er bra. Det er bra i det hele tatt. Husker på lørdagskveld. Hvis de sendte noe dårlig, så så vi på noe dårlig. Bare fakta på lørdag. Frosker i Telemark. Faen! Så hadde vi så 45 minutter om amfibia på Østlandet. Det var møkkatid. Mens vi spiste ferdig marinert kylling fra aluminiumsfolie. Det var... Jeg vil vokse opp nå. Jeg er veldig glad i teknologi og duppet ditt og sånn. Jeg er veldig dum, men jeg liker de tingene. Jeg synes de er veldig kule. Og nå har de så mye av det. Vi hadde ingenting da jeg vokste opp. Nå har de droner og selvstyrende biler. Roboter du kan ligge med. Det er jo det du har lyst til. Jeg vokste opp i en sånn primitiv tid. Vi hadde ikke internett, laptop, ingenting av det var oppfunnet. Og vi synes ting var så fascinerende. Bare lav teknologi. Bare klokka tok til vann var vi helt sånn. Seriøst, kan du se tid under vann nå? Vi lever i fremtiden, folkens! 50 meter var dritkult, men 100 var mye bedre. Det var omgjøre mest. Og vi hadde en i klassen som hadde en digital klokke som tålte 250 meter med vann. Og han ble lederen vår i flere år. Det var han der Ronny, han hadde Iron Maiden vest, og vi elsket han. Åh, vi syntes han var så kul på ungdomsskolen. Han er selvfølgelig død nå av overdose, men en liten periode så var han det feteste.
Og jeg vet ikke hvorfor vi syntes de her klokkene var så kule når vi var sånn 10 år. Hva var det vi var ikke nede på 50 meter. Vi var ikke nede på noen dybder. Vi hadde ikke dykket sertifikatet. Hadde ikke svømmeknappen engang. Kunne så vidt brystsvømme. Og jeg tok alltid av med klokken når jeg badet, for jeg synes det ekkelt med våt rem. Jeg skjønner ingenting av det. Jeg skjønner ingenting av den fascinasjonen i det hele tatt. Helt latterlig. Det var ingen av oss som var nede på 2 meter, så kom vi opp sånn. Hvor mye klokken skjedde aldri skjedde. Brydde oss ikke om tid. Vi gikk hjem når mamma ropte. Jeg skjønner ikke hva vi snakket om. Jeg merker at jeg begynner å bli gammel på mange måter. Jeg henger ikke med i samfunnet lenger. Jeg merker at mine meninger er egentlig feil. Altså, samfunnet har gått fra meg, og jeg vet det er bare min feil. Men jeg synes jeg blir redd for ting. For eksempel tatueringer, jeg synes det har gått alt for langt. Det er alt for langt utenfor min komfortzone at alle skal plutselig ha tatueringer. For jeg vokste opp i en tid der ingen hadde tatueringer. Du var steinhakke gal hvis du hadde tatueringer. På 80-tallet i 82, du var så psykopat hvis du hadde tatueringer. Du var enten sjømann eller seriemorder. Det var det eneste som tørde. Husker jeg vokste opp med en i klassen, så hadde en far som hadde hatt tatueringer. Og han satt der landfast med mene fra et hardt liv på de 7 hav i lenestolen sin, liksom. Og nå kommer det på Narvesen, står det en 23 år gammel jypling med en tredimensional skute som kommer ut av brystet. Og han har aldri jobbet på sjøen. Aldri, ikke en eneste dag. Han tok danskefergen en gang, måtte gå av i Stavanger. Ble så sjøsyk. Tålte det ikke. Kommer jeg på 7-11, står det folk med nakketatuering. Bare, skal du ha gråtbrød til pølsen? Skal ikke du være i fengsel? Hvorfor ikke du i fengsel? Han er der, politiet! Nå ser jeg liksom folk på videregående som har fjestatueringer. Bare, hadde du fjestatuering på 80-tallet, så var du seriemorder som kun drepte sjømenn. Det var så hard. Galskap. Så vi har fått en ny rase som jeg ikke liker, de oransje. Hva faen som skjedde der egentlig? Hvorfor er de blant oss egentlig? Masse reality-folk, bloggere, Trump er en av de. Hvorfor er de oransje? Det er mange av de i Bergen også. Hva er det som skjedde der? Hadde mange samleier på Flaktveit på 90-tallet? Så hvorfor er det masse oransje mennesker blant oss egentlig? Men vi vet jo hva de prøver på. De prøver å late som de er brun. Men de er jo ikke det. Og de er jo alt for langt vekk fra der de vil være. De er jo flere nyanser vekk fra den fargen de. Har ikke du lyst til å si det til dem? Har du lyst til å si det til hver gang? Det ser ikke ut som du er brun. Det ser ut som du er i slekt med ostepopp. Skjerper deg. Altså jeg er ikke rasistisk, men den rasen må dø. Det må være lov å si. Det må jeg lov å si. De oransje, så ofte er de alt for blond. De er sånn unaturlig blond, sånn utenomjordisk blond. Sånn blond du ikke finner i naturen. Hva er det for en ting å holde på med? De er så blonde at jeg tror til og med Hitler hadde vært sånn. Nei, det likte jeg ikke. Inn i dusjen med deg. Det er liksom på det nivået der, da. Det må vi slutte med. Men jeg er ikke rasistisk, jeg er ikke det seriøst, men jeg må innrømme det, jeg liker litt Listhaug, jeg gjør det. Ikke som person eller som politiker, jeg bare synes hun er litt gøy. Jeg leser alltid saker om Listhaug, jeg synes det er veldig spennende, jeg klikker meg alltid inn på Listhaug. Jeg scroller alltid forbi Jonas Gahr, for han er kjedelig, men Listhaug er spennstig, hun er gal, hun sier så mye dumme ting, jeg synes det er gøy. Og jeg liker han ikke som politiker, jeg liker ikke politikken hennes, og jeg liker ikke henne som person. Jeg synes hun virker som en ganske ja, dårlig menneske egentlig, det må jeg være ærlig på. Jeg synes hun virker som et kjipt menneske med kjip politikk, men jeg synes det er gøy. Jeg liker han litt på samme måte som mange av oss liker Hitler. Det er ikke sånn at vi er enige med Hitler, vi synes han er et forferdelig menneske, men han er litt gøy, eller? For 2. verdenskrig er en veldig fascinerende krig. Det er veldig mye sykt der, og det er mye gøye filmer som kommer ut av det. Altså, 2. verdenskrig har aldri gått ut over meg personlig. Jeg har bare fått masse gøye filmer og dokumentarer som er veldig fascinerende og spennende. Og jeg merker at jeg får mye dømming her i salen, men jeg liker han ikke som person. Forferdelig menneske, Hitler, bu, kjempedom, kjempedom. Og det han gjorde på 30- og 40-tallet, gult kort. Nei, rødt kort, rett ut. Rett ut med hele Hitler. Jeg bare synes at mitt liv har fått masse gøyt innhold med film. Inglourious Basterds, Ørnerede, det er gøyt. Schindlers Liste er jo en av mine favorittfilmer. Det er en fantastisk film, den er utrolig sterk. Gråt som et lite barn når jeg hadde sett den. Og den filmen hadde ikke vært noe særlig uten Hitler. Det må vi alle være enige om. Det hadde vært en rar film uten Hitler. Schindlers Liste uten Hitler hadde bare vært en 3 timer lang svart-hvit film om en eller annen ungarer og en eller annen liste. Mest sannsynlig en handleliste. Du hadde ikke skjønt noe til. Ingenting hadde skjedd.
Og nå er du et episk mesterverk. Og jeg sier ikke at Hitler er en bra person. Jeg bare sier at det har ført til masse god underholdning for meg. Såpass egoistisk må jeg få lov til å være. Det er lenge siden. Det har ikke skjedd. Liksom. Det er litt sånn Napoleon. Det er i fortiden. Det gikk utover andre. Det gikk ikke utover meg. Jeg merker mye fordømming av det. Jeg gjør det. Jeg tror dere innerst inne er litt enige. Hvis dere får tenkt dere om, så er dere enige sånn, ja. Og han var jo litt gøy allå med denne Chaplin-barten og sånn. Det var mye gøy med Hitler, og det må ikke glemme det. Og Schindlers Liste vant jo Oscar. Steven Spielberg vant Oscar. Den første Oscar han har fått, eneste Oscar han har fått for beste film. Og han kom opp der, og han hadde en lang takketale, men vet du hvem han ikke takket? Hitler. Så utakknemlig jøde. Det er det mange som sier. Ikke jeg. Jeg sier det ikke. Jeg sier det ikke. Jeg har aldri sagt det. Det er andre som har sagt. Listhaug har sikkert sagt det. Typisk Listhaug. Listhaug, altså. Nei, men jeg tror ikke jeg er den eneste som liker Listhaug som er uenig med den. Jeg tror alle politikere liker Listhaug. Og jeg synes det er fascinerende med de som elsker Listhaug. Det er de som jeg synes er veldig fascinerende. Listhaugianerne, det er noen som kaller det. Jeg kaller de spadefolket. De er så utrolig besatt på at hun kaller en spade for en spade. Hadde jeg vært inne i kommentarfelt, så er det alltid en sånn, hun sier i hvert fall spade for en spade! Hun sier spade, hun sier spade! Spade, spade, spade! Veldig på denne spaden. Og jeg egentlig aldri likte uttrykket spade for en spade, for det, ikke det er det alle sier for spade. Jeg har aldri hørt et annet ord for spade. Ikke det er det eneste ordet vi har for spade. Du snakker en funky dialekt hvis ikke du sier spade i Norge. Aldri hørt et annet ord for spade. Og hvis jeg seriøst hadde stått i en spadebutikk og en fyr hadde kommet inn og bestilt noe annet enn en spade når han ville ha spade, hadde blitt overrasket. Hvis jeg hadde kommet inn i spadebutikken og bare, kan du få denne høygaffelen uten mellomrom der? Denne store utekjøen der, du vet jo hva jeg mener. Fartpinn, kom igjen! Og jeg tror seriøst mange politikere, jeg tror alle politikere er veldig glad for at Listhaug eksisterer. De er sikkert uenige med henne, men de synes hun er gøy som et fenomen. For hun tar veldig mye fokus vekk fra all idiotien de gjør. Og de andre politikerne driter seg ut hele tiden, men hun er liksom flinkest til det. Hun gjør de største skandalene. Så får de liksom lov til å drite seg ut i, litt sånn på egen hånd i skjul av Listhaug. For da hun var ute på Facebook med det greiene om, mot Arbeiderpartiet og sånn, så var det en annen politiker som var på første siden hele tiden. Flere dager i strekk. Ole Mik Thommessen, han var stortingspresident på den tiden. Og han skulle pusse opp Stortinget og hadde fått 70 millioner. Og så brukte han 2,4 milliarder. Som er mye mer enn det han egentlig fikk. Jeg vet ikke hva han gjorde, kjøpte gullgardiner, et eller annet. Han drev seg ut, brukte for mye penger, han måtte gå av. Men han fikk lov til å gå av i verdighet til slutt, for at Facebook spurte, hva tenker du på Listhaug? Og hun bare, rasisme! Og jeg alltid synes han har vært litt fascinerende, for han plutselig bare var han stortingspresidenten vår, og så var han veldig liten, veldig, alltid bliser ut som han spiller i danseband eller et eller annet sånt. Og så heter han Ole Mik Thommessen, som jeg synes er et fascinerende navn, for Thommessen er veldig traust og norsk og kjedelig, og Ole Mik er litt sånn spennende. For jeg kjenner ingen Ole Mik, aldri hørt om Ole Mik, aldri sett en Ole Mik før. Aldri gått til klasse med en, aldri gått til parallell. Noen som kjenner en, så heter Ole Mik. Aldri hørt om en Ole Mik før. Så synes du bare googlet det navnet. Hvor kommer den navnet fra? Hva er det? Hva skjer i det navnet? Han heter ikke Ole Mik. Han heter ikke Ole Mik. Han heter Olav Mikael Thommessen. Og ikke det er litt useriøst når du er politiker på Stortinget og går rundt med kalle navn? Du kan ikke holde på med kalle navn på Stortinget. Bønner og geiten. Det er for tullet det. På Stortinget. Er det ikke det? Du kan ikke bare være med som synes det er veldig tullet det. Han er faktisk stortingspresident. Han blir tiltatt ærede president, DJ Ole Mik. Det er veldig sprang her. Kan ikke opp fra Arbeiderpartiet, så kan ikke det bli Jogge Støre komme, eller fra Venstre, Tesjei Grande! Tesjei Grande høres faktisk ut som kaller han for spade. Jeg liker rasister, jeg liker egentlig ikke alle som er ekstreme, det irriterer meg. Jeg irriterer meg over ekstreme folk. De virker ikke reflekterte nok. De virker ikke rasjonelle. Sånn som ISIS. Er det noen som liker ISIS? Hvis du liker ISIS, så kan du bare gå. Da er du syk. ISIS. Alt de gjør er irriterende. Jeg synes bare alt de gjør er motbydelig irriterende. Og det er ikke det at jeg liker de andre terrororganisasjonene, men jeg synes i hvert fall noen av de kjemper for noe som vi alle kan være enige om at er et
et mål liksom at Hamas kjemper for et fritt Palestina. Det i hvert fall noe. Jeg vet at faen var ISIS kjemper for engang. Jeg synes alt det gjør irriterende. Hver gang jeg leser noe om ISIS og sånn, ISIS. Var det at de skiftet navn hele tiden, synes jeg er veldig frustrerende. For i begynnelsen heter det ISIS, og så blir det ISIL. Nå er det IS. Det synes jeg heter de bare I. Alle blir forvirret. De i Møre og Romsdal vet ikke hva de skal si lenger. Det er bare... Det er en sånn jævlig tåpelig gjeng. Og hver gang jeg leser noe om dem, så er det bare så... Det er det dummeste som finnes. Husker jeg leste... Når de var på, i sin storhetstid, så hadde de kontroll på ganske store byer. De hadde kontroll på byer på størrelse med Drammen og sånn. Og da hadde de kuttet ut kjemi fra skoleundervisningen. De hadde kuttet ut kjemi. Kjemi! De driver med terror, og så kutter de ut kjemi. Det faget som sier pang, det slutter de med. Hva er det de tenker på? Hele skoleplanen burde bare kjemi, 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 storefri, kjemi, kjemi, litt gymnastikk. That's it, hele det. Hver dag, året rundt. Hva er det de holder på med? De er jo så stokt om. Hva er det de puttet inn? Masse matlaging og forming. Det er jo helt elendig. Men til slutt så bare løper de inn på et torg og bare puff, så kommer det ut en kake. Det er jo helt... Skaper glede, det er jo helt feil. Alt de gjør er så dumt. De har kastet homofile fra tårn. Slutt å kaste folk. Du skal ikke kaste noen. Ikke homofile, ingen. Det er en som vi har lært av dverger. Det er det. Du skal ikke kaste folk. Vi liker det ikke. Ingen som liker det. Mennesker liker ikke å bli kastet. Slutt med det. De er selvfølgelig homofobiske. For alle fanatikere er homofobiske. For de er dumme. Alle dumme folk er homofobiske. Hva er det for en fobi? Det er den dummeste homofobi. Altså homofobi, det er den dummeste fobien noensinne. Edderkopper og sånn i Norge, det er en dum fobi, men jeg skjønner det kan være en edderkopp under sengen, men er du redd for at det skal være en homo under sengen, er det det? Jeg tror det er en homo i kjelleren. Det er jo aldri det. Du er alltid redd for at det skal være homofile som gjør ting. Nei, de gikk ikke med engang. Så, ser du Tom og Stian? Ja, nå skal de hjem der jeg ikke bor og gjøre ting jeg ikke er med på! De er jo sammen. Kan ikke de bare få lov da? Hva er det som skjer egentlig? Jeg hadde skjønt hvis Tom ikke var homo hele tiden ble dratt hjem av Stian. Da. Jeg liker ikke pikk, folkens! Da kan du gå bort og bare, fy homo, men... Jeg skjønner ikke homofobi. Alltid veldig svake argumenter for det. Gud liker det ikke, det er det eneste argumentet. Og det andre argumentet, det er ikke naturlig. Det er ikke naturlig. Ikke naturlig, bare. Nå kan du lese flere bøker da, Reidun. Du er helt ute og kjører. Det er jo naturlig. Det finnes masse i naturen. Mange dyresorter som er homofile. Og det er alltid kule dyr. Pingvin er ofte homofil. Det er jo kjempegøy. Ja, hvem er det som ikke liker pingvin? Da kan du også bare gå. Du er i Bergen, vi har jo kidnappet denne høya di. Vi elsker jo ikke pengviner. Det er masse homofile papegøyer, nei, pengviner i akvariet. De er jo kjempekule. Tasser rundt der, velkledd og nebber løs på hverandre, eller luff. Jeg vet ikke hvordan de gjør det, men de homo jeg liker det. De er aldri kjipe dyr som er homofile. De er hetero. Rotten 100% hetero, alle stemmer KrF. Det er liksom møkka folk. Og papegøyer er ofte homofile, det synes jeg også er gøy. Jeg har veldig lyst på en homofil papegøye i bur, det må jeg ærlig innrømme. Og han skal ikke være i bur for han er homofil, han skal være i bur fordi han er en ful. Han skal hette Polly. Han skal hette Polly. Og det første og eneste han egentlig lærer å si, det er Polly, Polly, Polly vil ha pikk, Polly vil ha pikk. Så skal han si 24 timer i døgnet, han skal få så mye pikk han bare vil, rett i nærmere. Ikke naturlig. Vet du hva som er ikke naturlig? Religion, det er ingen dyr som er religiøse. De driter i det. Det er ingen katter som går i kirken. De er totalt faen. Pisser på kirken og går. Nei, det er bare idiotisk. Jeg bryr meg egentlig ikke om hva som skjer i naturen. Vi er ikke en del av naturen lenger. Vi har gått over, vekk fra naturen. Alt vi gjør er jo helt unaturlig. Denne settingen her er unaturlig. At vi bor i Bergen er jo helt unaturlig. Vi har ikke bodd her uten masse teknologi. Vi hadde jo dødd i juli, for faen. Det er jo helt katastrofe her. Drit i naturen, sier jeg. Jeg liker ikke når folk begynner å sammenligne oss med dyr. Jeg kan skjønne det med sånne fysiske attributter, for det dyr er ganske fysiske. De kule der, det er liksom smidig som en katt, eller kjapp som en gaupe, det er lov å si. Men
Jeg skjønner ikke de der hjernetingene. Du begynner å sammenligne oss med sånn tanketing, sånn, åh, var slu som en rev. Han er, ja, han er, var slu, han var slu som en rev. Tror du virkelig at en rev er mer slu enn mennesker? Seriøst, tror du, åh, han gravde seg under gjæret. Jeg brukte portene, lukket den igjen. Ingen spor, ingen spor. Ingen som vet hva som skjedde med de hønsene. Drit i dyrene. Og han var klok som en ugle. Det var så irriterende. Han var klok som en ugle. Bare, åh, ja. Er det tilbakestående du mener? Er det det? Opp hele natten, bor i tre, jakter mus. Hva så gud, så geni, han har sånn nava fra Åsane. Det er jo helt mislykket fyr. Jeg er veldig dømmende, jeg burde ikke være, jeg er veldig dum. Kjempedum, jeg kan ingenting, jeg kan ingenting. Jeg har ingen skills, jeg har ingen egenskaper, ingenting. Og jeg skjønner ingenting heller. All kunnskapen min har jeg bare fått av andre. Jeg har aldri skjønt noe på egen hånd. Og jeg skjønner ikke min egen kunnskap engang. Mesteparten av de faktaene jeg kan, det må jeg bare godta at sånn er det. Og jeg skjønner ingenting, hjernen min som skjønner det. Jeg bare sånn, ja, sånn er det, og det er fordi han sa det. Jeg vet ikke hva. Satt en gang på et fly og leste om hvordan fly, og jeg tror fortsatt ikke på det. Jeg bare sånn, er det alt seriøst? Vi er nødt til å forske videre på dette. For det viser seg at vingen er litt sånn bulete, det er hele greien. At vingen er litt bulete. Har du sett på en vinge? Ikke så bulete at du gjør noe. Han er liksom ikke sånn, han er litt sånn, og sånn flat under. Det er hele hemmeligheten bak fly. Så luften må skynde seg over vingen, på grunn av et eller annet naturlov, eller sånn, så skynte luft, og litt sakte luft, så skynte luft, og lander du i Paris, det er hele greia. Det er ingen flaksing, ingenting, det er ingenting av det. Det er bare skynte luft, det er alt. Stoler vi på dette? Er det to streker under det svaret? Jeg tror fly kommer tilbake til å falle. Bare sluttet å virke, jeg vet hva faen. Sammen med seiling handler mye om det. Jeg trodde alltid at seiling handlet kun om å fange luft med seil og bli puffet bort over vannskorpen. Men du kan jo seile opp mot vinden nå. Og det er fordi at du seiler for det meste med å få luften til å gå fortere på den ene siden, og så går det sakta bak, så er det fortere, så blir du sugt fremover. Det er ikke seilebåter engang, det er sugebåter. Seriøst, det er sugebåter. Du suges rundt på fjorden. Er det noen av dere som skjønner det? Er det noen av dere som forstår det? Jeg skjønner ingen. Det er en sugetur rundt Askøy. Det er det det er. Jeg skjønner ikke det. Jeg er alt for dum til det. Men jeg liker sånne fakta-ting. Jeg er ganske nørdete. Jeg ser mye sånn dokumentarer. Og jeg lærer hele tiden nye ting som jeg blir helt sjokkert over. Jeg lærte noe nettopp om at for lenge siden, når vi bodde ute i skogen og var sånn jakter og sankere, så begynte vi å henge med sånne ensomme ulver som var utstøtt fra sin flokk. Flokken ville ikke ha de lenger, så kom de til vår flokk. Og så fikk de litt mat av oss, og så ble de en del av vår gjeng. Og fikk mat av oss, og vi begynte å jakte med dem. Og så ble de liksom en del av menneskegreien. Og utenfor disse ulvene så utviklet alle hunder seg. Alle hunder kommer fra ulv. Er det noen som visste det? Er det noen av dere som visste det? Jo, hvorfor har ikke dere sagt fra? Aldri visste det. Og det gir ingen mening at alle, noen hunder, ja, men ikke alle. Sjefer kan jeg skjønne. Jeg kan skjønne at sjefer får sånn tipp, holde fra en ulv. Men en mops, er det en ulv? Seriøst, er mops en ulv? Hvor mye astma skal en ulv ha for å bli en mops da? Hvor mange sparketryner snakker vi om her i generasjoner? Ulven er jo skogens konge. Kast en mops ut i skogen og se hvor lenge han varer uten inhalator. Det er 2 timer eller sånn. Det er helt udugelige vesen. De er veldig gøye, men de er udugelige. De er jo kun ulv, er de det? Og chihuahua, er det bare ulv? Er det ingen rotte? Ingen seriøs? 20? 14? 12? 9% da? Vi er ut med en ulv i væske nå, det er jo helt galskap. Hva tror du ulven tenker når han ser en chihuahua i en væske? Hva helvete? Ja, da gikk det helvete. Og hunder er litt fascinerende. Jeg har alltid syntes at hunder har vært fascinerende. For de har så god nese. De har sånn 40 000 ganger bedre luktesans enn oss. Det er latterlig mye. De kan lukte liksom alt. Det er så mye de kan. De kan lukte seg gjennom betong til narkotika. De kan lukte at du har kreft, det har de funnet ut. Hva faen, jeg klarer ikke å lukte at folk har influensa en gang. De bare, kreft, det er jo helt fantastisk. Og så kan de lukte at lik har ligget steder. Og alle kan lukte at lik ligger steder, men ikke at de har ligget steder. De kan lukte seg tilbake igjen i tid, liksom. De kan reise i tid med snuten, det er jo helt sinnssykt. Men akkurat der er jeg litt sånn, er det sant, eller er det bare noe politiet sier? For jeg stoler ikke helt på autoritetspersoner og ulv, og nei, hund og sånt.
Jo, men det er jo bare politiet som sier det. Det var en i Norge, en Jamal Hussein heter han. Han ble dømt for drapet på konen sin Gry. Hun bare forsvant. De fant aldri noen ting igjen av henne. Han drev en kebab-sjappe, så det er litt kjipt. Men han ble dømt mye på grunn av at en hund hadde liksom markert at her hadde ligget et lik i bagasjerommet. Eller en politimann hadde sagt at det var det en hund sa. For hun sa jo bare som vanlig sånn, hvorfor? Han bare sånn, ja, hørte du det? Ja, to uker siden, et lik, jeg hørte det. Han sa til meg, Jamal, arrester han! Rett i jail med Jamal. Stoler ikke helt på deg. Jeg liker egentlig ikke hunder som jobber for oss. Jeg liker hunder som er kjæledegger og sånn. Men jeg liker ikke de som jobber, de som har utdannet seg. Streber! Jeg synes det blir litt for mye. Det er litt sånn nørdete hund. Jeg synes jeg blir stresset når jeg ser autoritetspersoner med hund. På flyplass, jeg hater det. Jeg har aldri smuglet det i mitt liv. Jeg tør ikke å smugle. Jeg synes det er veldig skummelt. Jeg blir helt paranoid bare av tanke på det. Så jeg gidder ikke å smugle, for det ser litt ut som jeg bruker narkotika. For jeg bruker narkotika, og da må du aldri smugle. Veldig dårlig plan. Du må ha streit, ha just utdannet sånn baby full av kokain. Det er sånn, jeg vet ikke hva. Jeg tør ikke å smugle, så jeg gidder ikke å sette meg inn i planen en gang. Men jeg blir alltid stresset. Ser jeg hunden på en flyplass, blir alltid stresset. Jeg bare føler at jeg har narkotika på meg, eller et eller annet sånt. Det verste hadde vært hvis jeg hadde kommet inn til Norge fra et eller annet Nederland eller sånn, så hadde jeg kommet inn der landet, så hadde jeg sett en hund, og han hadde begynt å markere på meg, og det var sånn, nei, jeg har ikke noe stoff på meg, jeg har aldri smuglet i hele mitt liv, er så. Og barn med hunden hadde bare sagt sånn, nei, det er ikke en sånn hund, du har kreft. masse kreft. Det stikker. Ja, for jeg blir alltid stresset, for hunder, det er alltid her de skal opp og hilse. Jeg vet ikke om de er sånn på damer, men på menn, alltid inn i smekken og bare... De har jo så god lukte, sånn. Skal ikke de stå på 12 meter og være litt sånn, hellaus, hvorfor må de inn her? Føler de kan lukte seg tilbake i uken min og bare, du onanerte til været på tirsdag, bare... Fortsett! Jeg synes de er kule, jeg har aldri hatt hund, men jeg kunne gjerne tenkt meg å hatt det. Og de er jo menneskets beste venn, det sier vi, men det er jo, det er sagt med et glimt i øyet, er det ikke? Hvis din beste venn er en hund, så synes jeg synd på det, det blir for mye. Det er sånn vi sier på litt sånn tull. For jeg synes noen drar det hundeforholdet litt for langt. Jeg gikk forbi en sånn venninnegjeng på Bryggen en gang, og de satt med en hund som en del av gjengen. Det var tre damer, de satt og røykte og drakk chablis, og så på det fjerde setet så satt liksom en hund der i en veske, og han var helt med, og nesten sånn røykte. Det ble litt for mye for meg. Det er sånn, skal vi begynne å gå ut med hund seriøst? Kan ikke det være en greie at vi ikke begynner med hunder i et sånt scenario? Jeg vil ikke gå på nattklubb, og så er det hunder i tillegg til mennesker. Ja, men det er for mye smeller du kan gå på i en blackout, og hiver du inn hunder i den veksten, så... Ja, for det er ganske ille å gå hjem med en golding eller noe sånt, men hvis du våkner opp med en golden retriever, da... Hvis walk of shame er at du må gå på tur hjem med daten, da... Var du ute i går? Hold kjeft! Helvete, jeg må slutte å drikke! Da reiser jeg mye rundt og gjør stand-up på ganske mye rare steder. Og en gang så var jeg på, jeg skulle på en klubb som heter Traugott-kjelleren. Og han lå i Oslo. Så var det ingen som hadde hørt om han. Det var ingen som visste hva det er. Noen av dere har hørt om Traugott-kjelleren. Jeg hadde aldri hørt om det. Til slutt så spurte jeg Google. Og det er det mest irriterende Google noensinne har vært i mitt liv i hvert fall. For jeg spurte Google, bare Traugott-kjelleren. Jeg delte det opp, for jeg visste ikke om det var samlet eller to. Så jeg skrev, Traugott-kjelleren. Klikk. Og han var jækla kjapt tilbake med sånn, mente du Traugott-kjelleren et? Jeg bare, ja, sikkert, trykker på linken, aldri hørt om. Hva er det som feiler deg, Google? Det var ditt forslag til og med. Ja, mener du Traugott-kjelleren? Aldri hørt om, det finnes ikke. Jeg visste jo at det eksisterte, og hva er det for en ting å holde på med? Google pleier ikke å være så irriterende, men mennesker er alltid så irriterende. Det er så mange av oss irriterende. Jeg har hatt det 90% av mennesker, det er jeg ganske sikker på. For det er for mange sånne mennesker. Jeg bare så for meg at jeg står på en fest og snakker med en. Bare sånn, Traugott-kjelleren, har du hørt om Traugott-kjelleren? Nei, jeg har aldri hørt om Traugott-kjelleren. Så kommer det en irriterende fyr inn fra siden med bukseseler og alpelue. Heter Noel, selvfølgelig. Kommer der bare sånn, Traugott-kjelleren? Jeg tror du mener Traugott-kjelleren, jeg. Bare, ja, det kan godt være. Vet du hvor det ligger? Aldri hørt om. For jeg er på nettet mye, jeg har et inntrykk av at det er mange sånne folk. Og jeg klikker meg ofte inn på sånne spørreundersøkelser og svarer og sånn.
Og irriterer meg veldig ofte at det er veldig mange som svarer vet ikke på ting du er nødt til å klikke det inn på. Klikker meg inn, jeg vet ikke. Men det mest irriterende noensinne har fått med meg i en sånn spørreundersøkelse, det var et spørsmål om hvem liker du best i The Beatles. Og det var flere hundre tusen som hadde svart. Og selvfølgelig var Paul McCartney og John Lennon oppe i der i teten, og så kom George Harrison, han var på 13%. Så var det sånn 8% som svarte vet ikke, som er litt irriterende. Men det var enda mer irriterende at 4% hadde svart Ringo Starr. For det er ikke lov. I Beatles, seriøst. John og Paul er jo faen med popmusikkens Mozart. Hva er det du snakker om? Ringo Starr? Hva kan like han best i Beatles? Det er alltid noe som skal være liksom motstrøms, og være som en laks, og bare svømme opp mot strømmen, og være så jævlig irriterende. Sånne folk som liker han andre i Wham best. Det er liksom, åh, det er så jævlig irriterende. Jeg ble bare merket irritert, men det er typisk sånne folk som er sånn, ah, favorittspilleren min, favoritten min på Brann, favoritten min på Brann er faktisk Åge Kjellestad, materialforvalteren. Jækla, undervurdert, undervurdert. Jeg bare fyrte meg opp, jeg ble så irritert, for det var sånn, hva vil du snakke om Ringo Starr? Han har skrevet 3 låter i Beatles, ingen av de var singler, de var bare full på albumene, ingen som vet hva de heter engang. Ingen i verden som vet hva de heter, du skal få 100 milliarder lire hvis du vet det. Si de navnene. Nei, ingen som sier det, for det er ingen som vet det. Om salen hadde vært full av Ringo Starr, han har glemt det, han vet ikke engang. Jeg spurte Google, og han var sånn, mener du Trøgårdskjelleren? Han fikk helt panikk. Ringo Starr, faen så irriterende. Jeg fyrer meg lett opp. Jeg gjør det. Jeg blir veldig irritert på ting. Og jeg tenker mye på rare ting. Tenker mye på Ulan i det siste, det har jeg. Altså ikke selve Ulan, men navnet Ulan synes jeg er veldig irriterende. For jeg synes det er veldig nedlatende at vi kaller det Ulan. U er aldri en bra ting å sette foran et ord. U er et sånn prefiks man bruker for å liksom vende meningen i ordet bak det. Liksom. Det er uvenn, ugreit, uprofesjonelt. Og er det greit at vi kaller andre land U-land? Og jeg vet det står for utviklingsland. Jeg synes ikke det er noe bedre. At vi mener at de må utvikle seg litt for å bli et land. Hvis du bare en dag jobber litt hardere, så kanskje kan du bli et land, sånn som oss. Jobb, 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 kom igjen! Jeg synes det er veldig nedlatende. Og nå har jeg faktisk lest at de har sluttet å kalle det utviklingsland. Nå kaller de det bistandsland, som heller ikke er noe bra. At de trenger hjelp for å være et land, det synes jeg er noe fint. Og det er veldig typisk oss, for vi er oppe i den første verden. Vi er oppe i Vesten her i den første verden. Og de er nede i den tredje verden. Og det er det vi som har bestemt. De har ikke vært med på det møtet der. Det er vi i den første verden som er sånn, hva skal vi kalle de der andre landene egentlig? Ja, hva med femte verden? Nei, det er veldig voldsomt. Andre verden, æsj, alt for nærmt. Tredje verden, ja, det er bra, det liker jeg. Alle gode ting er 3. Ironi, high five, boom. Det er liksom, det er ikke bra. Og det verste også, vet du hva den andre verden er? Ingenting, det er ingen andre verden. Vi gir totalt faen. Vi er heller. Og Norge er jo helt eksepsjonell, for vi henger jo egentlig ikke med blant de andre i-landene. Vi er jo liksom kommet opp i en ny stratosfære, fordi problemene våre er av og til så marginale at det er ingen i verden som kan relatere seg til det. Jeg har hørt folk i Norge klage på at de har så dårlig samvittighet. Vi har fått brukt hytten litt lite i det siste. Ja, vi har det. Har litt dårlig samvittighet. Vi har fått brukt litt. Det er et problem faktisk. Og grunnen til at de har dårlig samvittighet for at de ikke har fått brukt hytten er fordi de har vært ute på krus. De har vært på feriet i utlandet. De har ikke vært nok på ferie i hjemlandet. Vi har det så bra i dette landet at vi har fenomenet ventepølse. Ventepølse. Prøv å forklare det til de sultne barna i Afrika. Hva en ventepølse er. Hva er det du mener at du ikke vet hva en ventepølse er? Du vet når du skal spise sånn stort måltid, så spiser du sånn lite måltid på veien. Bare for å erte magen litt. Men du vet jo hva vente. Ja, kast på en pølse. Det er liksom... Og alle mine, mesteparten av mine problemer er sånn. Og jeg klager og syter. Jeg har laget en karriere og syter og klager på sånne ting. For jeg blir veldig fort irritert på sånne små ting. Og jeg elsker å legge ut. Og bare sånne små, selvfølgelig ilandsproblemer. Det er bare ilandsproblemer. Bare jeg mister bussen, det irriterer meg veldig. Og da kommer jeg til de andre og bare sånn, jeg har mistet bussen, jeg har kjørt ut av lommen rett over meg. Ja, jeg så at han så meg, han bare kjørte, han ga faen. Jeg måtte vente 4 minutter i busstoppet. Satt på mobilen hele tiden. Det var...
Men da, jeg hater når folk skal komme og så bare begynne å sammenligne mine problemer med store, ekte problemer. Det irriterer meg veldig sånn. Åh, mistet du bussen, du stakkars deg. Prøv å miste bussen, ja, lepper du. Bare hold noe kjeften på deg. Så miks de to tingene sammen. Det har ingenting med mitt liv å gjøre. Men hvis jeg går ned fløyen og vrikker foten, så har jeg lyst til å klage på det. Jeg har lyst til å synes synd på meg selv. Jeg har vondt i ankelen, jeg har lyst til å klage litt. Jeg trenger ikke en eller annen fyr som sånn, åh, stakkars, jeg prøver å vrikke foten opp på land, minner du bare, og holde kjeften på deg. Og bare kall meg jævla overprivilegiert, men jeg forventer ikke å eksplodere på vei ned til Tue i Bergen, liksom. Hvor skal disse landminene komme fra, da? Den store Arna-konflikten på 80-tallet, indre mot ytre, jeg vet da faen hva som skjer her. Jeg må få lov til å klage på mine ting, jeg har bare de problemene. Og jeg liker ikke noen folk som sånn, er bare sånne ylandsproblemer. Det er bare sånne ylandsproblemer. Ja, jeg bor i et iland. Jeg kommer fra Fana i Bergen. Hva skal egentlig problemene dine være da? Å, tørke. Avlingen slo ikke til i år igjen. Hva er det som skjer egentlig? Det som irriterer meg er at de har jo masse ylandsproblemer i uland, men de får vi aldri høre om. Vi gidder jo så vidt å høre om sultkatastrofer og borgerkrig. Så tror du noensinne kommer til å være en reportasje på NRK der en fyr står i gaten og bare sånn, flere og flere mister bussen i Aleppo. Det kommer aldri til å skje. Men de har sånne problemer, og de blir irritert av å miste bussene. Jeg skal vedde på at det sitter en fyr nede i Uganda nå og banner og steiker og hater livet sitt, for han får ikke koblet trådløse printeren sin opp mot laptopen. Det skal jeg vedde på at de gjør. Og han hater alle rundt seg, har lyst til å drepe alle rundt seg. Det for, jeg forstår han godt, jeg har gjort det selv. Er det noen som har gjort det? Det er mitt Aleppo. Det var så grusomt. Herregud. Begynte med at han ikke fant driver. Jeg vet ikke hva han driver i det hele tatt. Men man måtte finne en ny driver på internett. Så la sette ned en ny driver. Det tok lang tid. Så greide ikke den å koble seg opp mot programvaren. Måtte finne en ny programvare. Og den koblet seg ikke opp mot operativsystemet. Så måtte jeg reinstallere hele jævla operativsystemet. Det tok flere timer. Når vi hadde gjort det, så greide ikke å få på printeren. Og av og på, inn og ut med ledninger. Blåste. Blåste på alt. Blåste inn i alle porter. Slikket på ting. Jeg vet ikke hva jeg holdt på med. Det var helt galskap. Det drev ut håret mitt. Det var bare rødt lys, rødt lys, rødt lys. Så var det blått lys. Jeg vet ikke hva det betyr engang. Og etter sånn 48 timer så fikk jeg endelig grønt lys. Alt var klart. Jeg bare, yes, trykk på print. Tom for toner. Helvete! Hater toner! Hater det! Koster mer enn printeren. Fuck it! Jeg tratt av Aleppo. I hvert fall ikke de har ilandsproblemene med noe særlig. Ja, ja, ja da, du er sult. Men har noen gang prøvd å koble en trådløs printer mot en laptop? Nei, så... Det er ganske jævlig, faktisk. Nå kommer ventepølsen, egentlig. Hæ? Nei, jeg har et veldig... Jeg har et ganske bra liv, det har jeg alltid hatt. Jeg har egentlig aldri gjort noe for å hjelpe andre. Noen som har gjort noe for å hjelpe andre. Jeg gjør veldig lite. Jeg føler jeg kunne gjort mye mer. Burde ikke vi aldri gjort mer? Jeg trykker liksom like på noen Amnesty-greier. Føler jeg liksom gjør. Skriver under på en spørreundersøkelse. Det er alt jeg gjør. Men jeg gjør jo ikke nok, så jeg tenkte at Nord har et show, det kommer folk og ser på. Kanskje jeg kan gjøre mitt til å gjøre, i hvert fall livet i Norge litt bedre. Og jeg tenker på en ting, jeg har lyst til å forandre med Norge, så synes det er veldig irriterende. Jeg synes det gjør livet vårt litt dårligere, at vi gjør det på den måten. Det, at vi bruker ordet ubåt. Jeg synes det var veldig irriterende. Vi sier undervannsbåt. Og hvis du tenker det om, han går jo egentlig ikke under vannet. Gjør han det? For vannet er hele veien etter bunnen. Alt er vann. Det er jo under vannet er jo bunnen. Det er jo inni jordskorpen. Han går jo ikke inni jordskorpen. Det må vi alle være enige om. Det er en innivannsbåt. Innivannsbåt. Det er en ibåt. Det må vi seriøst begynne med. Det var noen av dere som var litt redd for at det skulle bli alvorlig, sant? Bare piss, hele showet. Jeg har en ganske usunn livsstil. Jeg har det. Jeg går mye på Burger King. Jeg spiser mye sånn junk food. Og jeg elsker Burger King, og jeg er seriøst flink til å gå på Burger King. Jeg er jækla kjapp. I Bergen, topp 3 i Bergen. Jeg går inn der som en jævla mitraljøs og bare spyr ut ord og kommer vekk med en pose full av skam og dårlige valg. Ekstra majones, det er sånn jeg liker det. Men så er jeg rundt omkring i Norge, og i Oslo har jeg spesielt problemer. Der slet jeg en god stund, men jeg har funnet metoden å gjøre på. Du må bare ta lange pauser, snakke veldig tydelig, og bruke kun Burger King-ord, så går det bra. Men en gang i Oslo så møtte jeg på kanskje det verste mennesket noensinne. For
For det første så fikk han panikk i øynene når jeg kom inn døren til Burger King i sentrum av Oslo klokken 5. Det må du forvente. 5 på dagen. Må forvente at det kommer noen kunder inn på Burger King i Oslo. Han selger et ganske vanlig produkt. Han selger ikke kosher-pølser til Vigrid eller noe sånt. Han selger liksom en helt grei ting å selge til alle i hele verden. Så jeg ble litt sånn skeptisk når jeg så panikken i øynene hans. Og så gikk jeg bort til disken, og så begynte jeg min sett vanlige verbale dans. Og bare begynte sånn, whoppa, cheese, meny, cola å drikke, sitte her, med majones. Og jeg ble ekstra irritert når jeg så at han ikke trykket noen ting på kassen. For det er liksom greien at du skal trykke mens jeg snakker. Og det er ikke vanskelig å jobbe på Burger King. Jeg har jobbet på sånne steder, det er veldig enkelt. Whopper cheese-knappen heter Whopper cheese. Cola-knappen heter cola og er rød i tillegg. Det er veldig enkelt dette her. Det er til og med de mest idiotiske av oss klarer det. Men han bare sto der som om alt jeg hadde sagt ikke hadde noe med hans jobb eller liv på Burger King å gjøre i det hele tatt. Som var veldig rart, for jeg brukte kun Burger King-ord. Men det var som om jeg hadde bare løpt inn og sagt tulleting. Det var som om jeg hadde løpt inn og sagt, biblioteket er stengt, bøkene brenner, min mor er en valross, hun heter Sveina, nå skal jeg spille fløyte. Du-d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 u. Og liksom det nivået av forvirring i trynet hans. Jeg merket jeg begynte å bli irritert. Jeg ble veldig irritert. Så på han lenge, så begynte jeg på ny. Så er jeg sånn, Whopper cheese. Meny, stor. Cola å drikke. Sitte her med majones. Og da trykket han, men når jeg kom på slutten her, så ble han helt forvirret. For når jeg sa majones, så ble han helt sånn. Uten majones? Hva? Hvorfor skulle jeg ha uten majones når jeg sa med majones? Hvorfor skulle jeg nevne majones i det hele tatt hvis jeg ikke skulle ha det? Er det noen som har bestilt på den måten? At de bare bestiller masse ting, og så sier de uten solo? Det er aldri noen som gjør det. Det er ikke sånn man bestiller i det hele tatt. Man sier ting man skal ha, og så slutter man å si ting. Så gi meg majones! Jeg kommer jo faen ikke her og får kostholdsråd fra deg, for faen. Jeg vet det er et dårlig valg. Jeg vet at BMI min går til helvete. Men jeg kommer jo faen ikke her for å bli dømt til denne dumme... Jeg sa ingenting av det, jeg sa ikke det. Jeg sto bare sånn og... Så lenge sånn, og så bare sa jeg, nei, mer majones, jeg skal ha mer majones. Og så lagde han bestillingen min, og fikk brettet mitt, og jeg gikk tilbake inn til bordet mitt, og jeg hatet han. Jeg tenkte, å, håper du mister bussen, eller et. Så satt jeg meg ned på bordet, så begynte jeg å lete. Det var ingen majones på brettet mitt. Det sto ingenting om majones på kvitteringen. Det var som om majones ikke eksisterte. Og jeg hadde nevnt majones minst 4 ganger. Hva faen var det som skjedde i hodet hans som gjorde at han ikke ga meg majones? Hva var det han tenkte egentlig? Han bare, han har snakket mye om majones. Jeg tror ikke han vil ha majones. Så mye som han snakket om majones, kan han umulig like majones. Jeg tror ikke han tåler majones. Hvem var det som ikke fikk jobben når han fikk den jobben? Hva var det som skjedde på det jobbintervjuet? Hvem var det som var verre enn han der? Han neste mann, var han bare en sakkosekk av kjøtt og pubertetsbart som sa, jeg vil ikke jobbe på Burger King! Da går vi for Mr. Majones. Han sa ja til å jobbe i hvert fall. For et udugelig vesen. Og i Bergen så traff jeg på verdens ærligste i sånne cellersituasjoner. For jeg var på Brilleland. For jeg bruker vanligvis briller. I dag er jeg på med linser, øyets tupé. Men i dag, jeg skulle kjøpe nye briller, og i sånne cellesituasjoner så pleier ikke folk å være så ærlige. De er veldig sånn skrytet og fyrer det opp, liksom. Når du går på Carlings og sånn, åh, den satt fin, den kjorten her, så går du ut og er tjokk. Det er liksom... Det er alltid der. Men hun var fra Ålesund, og hun bare ga totalt faen. Hun var bare så akkurat det hun mente. Og jeg var på brillene for å få nye briller, for det damen min mente at brillene mine var for stygge, og jeg var egentlig enig, så jeg ble med henne der. Og jeg hater å shoppe, jeg synes det er veldig irriterende, jeg blir lei ganske fort. Det er sånn 22 par, så jeg var sånn, jeg gir opp, jeg tar disse, kom igjen, vi bare tar disse. Det er greit, de er helt greie, de er ternekast 4, vi må være fornøyde med det, vi klarer ikke å finne noe bedre enn dette, kom igjen. Men damen min var veldig sånn, nei, vi må lete videre, kom igjen, vi må finne noe bedre enn det der. Og jeg var veldig sånn, det er mine briller, hvorfor bryr du deg? Det er mine briller, det skal betale, det skal gå med dem. Så sånn, det som skal se på det trynet ditt. Og det var... Det var helt ærlig et veldig bra argument. 1-0, damen min. Så etter hvert så kranglet vi litt til, så ble vi enige om, vi snakket med hun som jobbet her, så vi tok tak i en av de som jobbet her, og hun var så ærlig.
For det første tok hun heisblikket når hun så på meg. Som er litt rart, men hun tok liksom hele meg. Dømte meg fra nord og ned. Følte meg nesten litt trakassert. Og sånn, du, kom igjen seriøst, det er her oppe det skjer. Og hun brukte lang tid, hun stod og vurderte meg lenge. Så det synes hun sånn, det ser ut som du er lei av livet. Det er det verste. Selvmordsbriller, så du har lyst til å ta mitt eget liv. Så ille. Du faen ikke er så laget i brillene. Slutt å selge de da, brilleland. Møkkested, brilleland. Det er et av de verste landene, det er det. Det er liksom Disneyland, Sommerland i Bø, brillelandet, helt her nede. Ja, hvis du kommer hjem og bare, jo, så skal vi 2 uker til brilleland, folkens! Så skal du faen ha nærsynte unger for at det skal bli glede, altså. Helt skadale. Jeg er hvit mannen, så jeg må nesten snakke litt om MeToo for det. Jeg må bare ærlig innrømme det som en representant for hvite menn. Det går ikke bra for oss for tiden. Vi gjør det veldig dårlig for tiden. Og MeToo var en ripe i lakken, altså. Det er noen ting som vi gjør feil. Bare faen, kan ikke vi være rasistisk? Kan ikke vi være rasistisk lenger? Eller trakassere kvinner seksuelt på jobben? Faen. Ikke være rasistisk og ikke seksuelt trakassere kvinner på jobb. Faen, alle hobbyene våre ut av vinduet. Og vet at jeg egentlig ikke bør snakke om om det er jo en hvit mann. Vi skal jo egentlig ikke snakke om det. Jeg kommer til å gjøre det igjen, faen, i mitt show. Jeg føler jeg har litt tyngde, for jeg har faktisk opplevd kjipe ting seksuelt. Jeg har blitt voldtatt, så jeg må få lov til å snakke om det. Og jeg vet at det kanskje ikke alle dere som er enige om at det jeg har opplevd er skikkelig definert som en voldtekt, men jeg har runket et par ganger jeg ikke har hatt lyst. Og skammen er stor, skammen er stor. Og det har skjedd på jobb også, så det er faktisk ganske innenfor, for å si det rett ut. Og jeg bør egentlig ikke vite om sånne ting, jeg bare synes det er gøy. For jeg er et dårlig menneske. Men jeg synes seriøst at MeToo er en bra ting. Jeg håper at jeg tror ikke det får vekk seksuelt trakassering, men jeg tror i hvert fall det får litt lys på det, og vi kan skape litt holdningsendringer, for det er på tide. Vi er nødt til å slutte med det, og vi er nødt til å bli bedre sammen. Det må vi absolutt. Og jeg synes det er en alvorlig ting, og det begynte jo selvfølgelig i USA, så mange ting begynner. Det begynte med Weinstein, Harvey Weinstein, som er en veldig flink filmprodusent, men så viser det seg at han er et søppelmenneske av dimensjoner. Han er liksom det største rævhullet i Hollywood, og der er konkurransen beinhard, og han bare knuser all konkurranse. Hvis du har sett på denne trakassering-CV-en hans, så er det bare helt bizarr, og på slutten så er det bare sånne rare ting. Han har gjort alt for ferdig, alt for voldtekt, men på slutten her så var det bare sånne merkelige ting, som at han hadde prøvd å sjekke opp en dame på en restaurant som han aldri hadde sett før, med ereksjonen sin ute. Han hadde gått bort henne med ereksjon ute. Jeg vet at du skal bryte isen, men det er han er beinhard, det skal jeg si, altså. Hun hadde avvist han, og da hadde han bare snudd seg, så hadde han kommet på en potteplante. Dette har skjedd. Da er det for kåt. Da må du sitte i fengsel, da er du forkort. Da får ikke du lov til å være med oss lenger. Hvis det er liksom, jeg liker damer, jeg liker potteplanter, jeg liker alt! Han er grusom, han er jævlig flink filmprodusent, det er han. Dritflink, han har produsert Pulp Fiction, det er en av mine favorittfilmer. Han har produsert alle Tarantino-filmene helt frem til for en stund siden. Og etter det så har det gått litt ned med Tarantino-filmene, synes jeg. For han er tydeligvis en flink fyr, men et forferdelig menneske. Og mange av de som har blitt tatt i MeToo er det. Det er liksom Dustin Hoffman og Kevin Spacey. Kevin Spacey, har du sett House of Cards uten han? Kjempekjedelig uten han. Fantastisk mye, han drit uten Kevin Spacey. Men han er et grusomt menneske. Han har trakassert alt for mye og prøvd seg på 14 år. Han er en sånn ekkel fyr. Men når folk begynner å snakke om boykott, så er jeg litt sånn, må vi det? Jeg synes Seven er jævlig gøy. Jeg har lyst til å se noe mer. Kom igjen! Ja, men jeg klarer ikke å boykotte ting jeg liker. Jeg klarer ikke det. Lutefisk kan boykotte til helvete, men jeg klarer ikke å boykotte pinnekjøtt. Jeg gjør ikke det.
Og hvis du skal boykotte alt grusomme hvite menn har laget, da skal du faen meg boykotte hardt, altså. For det er hvite menn har funnet på jævlig mye bra, og de er møkka folk. Det er masse møkka folk. Steve Jobs er et forferdelig menneske. Walt Disney var en jødehater. Han var forferdelig, svin av et menneske. Pablo Picasso var en psykopat. Altså, han var så utro. Han bare lå rundt med alt som fantes i to sko, helt opp til han døde. Han var helt gal. Van Gogh var et forferdelig menneske. Det der ørene, alle vet at han kuttet av seg øret. Vet du hva han gjorde med det øret? Han sendte det selvfølgelig til en dame. Selvfølgelig gjorde han det, han er jo hvit mann. Det er jo det eneste vi gjør, send det til en dame. Jeg vet at det er ille å få dick pics, men det er litt verre å få et fuckings blodig øre i posten. Du kan liksom ikke boykotte alt hvite menn har gjort, for det er for mange av oss, og det er for mange dårlige hvite menn. Og hvis du kan boykotte alt hvite menn har laget som er dårlig, så sitter du hjemme med sånn 8 middelsfilmer og en fasttelefon. Det er liksom alt du har hjemme. Og jeg er ikke i nærheten av å boykotte noe som jeg liker. Jeg er så dårlig til å boykotte. Kan kun boykotte ting jeg ikke liker. Det kan jeg klare. Altså, hadde hun og Gabrielle som lagde Ring meg gjort noe, så hadde hun boykottet som faen. Og hun hadde parkert feil. Og hun parkert på handikappen. Helvete, vi boykotter alt. Ingen ring meg i dette huset så lenge jeg lever. Ja, det er hun som har laget denne fem frøkene over. Faen er det, Gabrielle. Den er jo dritfet. Du får meg til å kjøre meg opp. Den kongelåt. Ok, vi boykotter Ring meg, men resten er lov. Resten er lov. Det er jo kjempedårlig til å boykotte. Og jeg føler det er mange som prøver å boykotte, men så klarer de liksom ikke å dra det langt nok. For det er for mye du må boykotte da. Og jeg synes lakmustesten på når du skikkelig klarer å gjennomføre det, er hvis du klarer å boykotte alt Michael Jackson har gjort. Klarer du det? Er det noe som helt seriøst klarer å ikke få litt dansefot når de hører Michael Jackson? Og har du sett den dokumentaren? Han er jo ikke et bra menneske. Men jævla god popmusiker, det er han. Og hvis jeg setter på Michael Jackson... Hallo igjen! Så kult å se at dere sitter der og ser på meg. Nå ser dere på dobbelt meg. Greien er at her så spilte vi en Michael Jackson-sang, og vi spurte de som hadde rettighetene til Michael Jackson. Det var greit at vi kalte han en pedofil og spilte litt musikken hans. Det synes ikke de var så gøy. Det synes ikke de var så gøy som vi gjorde. Så det fikk vi ikke lov til. Så beklager det. Vi måtte gjøre noe annet i stedet for. Derfor er jeg oppe i hjørnet her. Og nå tilbake til showet. Jeg er alt for dårlig menneske til å boykotte noe. Han er liksom kongen av popmusikk. Han er jo popmusikkens svar på Einstein. Han er jo helt fantastisk. Og det er sikkert noen av dere som tenker sånn, ja, Michael, han var flinkere. Men han var jo ingen Ringo. Hold noe kjeften på det. Drit noe der, eller? Ringo driter ditt. Men det er selvfølgelig veldig mange flinke folk som er involvert i MeToo. Min yndlingskomiker, han har faktisk stått i Bergen og vi som stod bak det. Louis C.K., han måtte bukke. Jeg synes han er fantastisk, men han er creepy. Han er det. Han er creep. Han er absolutt det, og du kan ikke forsvare helt det han har gjort. Han har onanert på damer som ikke har lyst. Og det. Så du skal jo knapt nok onanere på damer som har lyst. Så det er jo selvfølgelig kjipt. Men jeg klarer ikke å mislike han som komiker. Jeg synes fortsatt han er jævlig morsom, men han er litt creepy, ja. Det er liksom, jeg liker han fortsatt som komiker, men som onanist, helt mistet sansen. Jeg setter det streken. Nei, jeg liker ikke det du gjør når du onanerer det, liksom. For han er helt annerledes der. For han onanerer på damer som ikke har lyst til det, og jeg onanerer alene, og den eneste som ikke har lyst til det er meg. Det er liksom... Og sånn er ruller. Jeg prøver ikke å forsvare det han har gjort. Jeg synes det er kjipt det han har gjort, men jeg liker han som komiker. Men jeg prøver ikke å forsvare det. Og noen som prøver liksom å vri det om til å handle om noe helt annet. Det er noen som sier sånn, ja, men det er jo bare fordi at Lou er ganske tjukk da, og sånn rødt hår og fregner og skallet, og han er ikke så pen, og han er jo ganske stygg da. Så bare, ja, selvfølgelig er det derfor. Det er jo hele greien, han er ekkel. Du vil ikke se han naken, ingen av oss vil det. Det er ingen som vil se han naken. Ja, men det er jo det som poenget. Hvis det hadde vært Stian Blipsik rundt og onanerte på damer, da hadde det vært fordi at alle hadde lyst til det. Jeg har jo lyst til å se han onanere. Helvete, jeg hadde tatt bussen til Hamar for å se Stian Blipshow, for faen. Det hadde vært en konge. Det hadde vært en helt annen opplevelse. Har du sett Stian onanere? Jeg er jo MeToo. Han legger på, han er jo kjempeflink, legger på lydeffekter. Bare boots and cats and blah! Eller et eller annet, vet du faen. Men han er flink, han er alltid flink på alt han gjør. Det er alltid noen som ikke skal forstå ting. Det er alltid noen som skal vri og vrenne det om til noe helt annet. Og mange sier sånn, nå kan ikke du gjøre noe lenger nå, etter det er MeToo. Du skal faen ikke gjøre noe lenger. Kanskje be folk med på kaffe en gang. Kanskje gi klem til din egen mor.
Jo, det er ingenting som forandrer. Reglene er det samme. Men det er liksom, hvis du ber en dame ut på kaffe, hun sier nei, ikke send en dick pic, så kaller hun en bitter hore til hun dør, liksom. Det er liksom, vi vet jo hva det handler om. Jeg skjønner ikke at folk ikke vet hva det handler om. Og vi har jo hatt MeToo i Norge, og det var, den første var jo Trond Giske. Det er jo ikke det at det han gjorde var sånn forferdelig fengselsstraffgreier, men det var liksom å utnytte sin egen posisjon. Det var klassisk som MeToo-greier. Og det var ingen bombe at Trond Giske var involvert i det der. Og for å være helt ærlig personlig, synes jeg det verste med hele den saken var at han het Trond Giske. Det var personlig for meg det verste. Det var sånn, æsj, heter han det? Fuck it! Det må vi få slutt på. Husker du det var en som sa til meg sånn, har du hørt det, han er Trond Giske, han har seksuelt trakassert damer i sitt eget parti, ja, damer helt nede i 20-årsalen, ja, jeg bare, heter han Giske? Æsj! Jeg vet ikke helt hva som skjedde med de her damene, men han er skyldig å hete Giske, og det skal han bli dømt for. Han heter Giske i min bok. Men han var selvfølgelig involvert, og jeg synes det var veldig rart at Arbeiderpartiet ikke fikk mer PS fra FAP når det kom den saken. Han var jo på første siden hele tiden. FAP sa ingenting, jeg skjønner ikke hvorfor. De pleier alltid å hakke løs på Arbeiderpartiet for den minste ting, og så kom det den store saken, og de bare, dette sier vi ingenting om. Satt helt stille i båten, Siv Jensen satt og bare, hysj, hysj, nå er jeg helt stille, folkens. Terje Søvik ned, så lå som en planke i bunnen, bare, sitt, ligg stille, Terje! Du ligger stille, ligg stille! Ikke rør på en muskel! Dumme nesen, takk litt, du. Bård Hoksrud kom tøffende inn på en skuter, og slår den skuteren, Bård. For de var jo selvfølgelig involvert. De hadde han her Ulf Leirstein, som var helt grusom. Det var så mange som var grusomme. Ja, han er masse grusomme ting. Men så var det mange som hengte seg opp i at han hadde sendt porno til en 15-åring. Det var sånn, ja, men 15-åringer har sett all porno. Hva er det du snakker om? Det går jo med en internettmaskin i lommen. De har sett alt på. De har sett porno på mandag, tirsdag, onsdag. De ser porno hele tiden. Sende porno til en 15-åring, så kaster vann ut i havet. Det gir ingen forskjell fra eller til. Men du skal ikke bli 15-åringen med på orger. Selvfølgelig skal ikke det. Han har jo gjort grusomme ting. Og alle partiene var involvert. Høyre, man er forferdelig tonnig. Det var så mange sånne saker. Til og med KrF. Det var en veldig rar sak. For det var ikke sånn kjempealvorlig. Men det var en 16-åring som hadde blitt trakassert av en 19-åring. Det var en ganske ung, søt dame som hadde gått til ledelsen. Så hadde hun klaget på at en 19-åring hadde bare prøvd seg. Hun hadde sagt nei og nei. Og han hadde bare aldri gitt seg. Og så ble hun ikke trodd. Det er veldig rart i KrF. Kristelig Folkeparti, de trodde ikke på det, men de tror på brennebusker som snakker, og slanger, og menn som kan gå på vann. Det er greit nok, men at en 19-åring har lyst til å ligge med en 16-åring. Aldri skjedd! Aldri skjedd! Hore! Du lyger, hore! Tror du Jesus skal han hoppe på vannet, egentlig? Rinke, kom igjen. Det var masse sånne saker. Det var bare den ene etter den andre. Og husk at Tonning og Giske var sykemeldt. Sykemeldt. Jeg har så lyst til å se hva som står på den sykemeldingen. Hva er du sykemeldt for? Er det trakasseringsalbum? Musearm? Jeg vet hva som skjer. Det er så tåpelig. Og til og med vi i Bergen hadde jo en MeToo. Vi var jo veldig tidlig ute, som vi alltid er. Men David Vatne var jo egentlig en MeToo-sak. Men han bare forsvant før hashtag var sagt, liksom. Hashtag, jeg stikker, ha deg. Beklager, jeg har ikke gjort noen ting. Så bare hatten hans hang igjen, og så falt han ned. Han bare forsvant med en gang, så det var litt sånn, hva skjedde egentlig med David? Ja, det var et eller annet. Og så fikk vi ikke vite noe mer. Så tenkte jeg sikkert de fleste sånn, det var sikkert ingenting. Han er jo rappkjeft i bergenser. Og så kom Mini Jakobsen ut og forsvarte han. Og da var det sånn, et eller annet har skjedd. Et eller annet du er glad i hos. Så denne 14 der kommer ut. Og det var den dårligste unnskyldningen noensinne. Husker du hva han sa? Han kom plutselig bare ut av det blå, kom han ut i media og bare, David Vatne har ikke gjort noen ting. Han er en gammel bestefar som gråter av kattevideoer på YouTube. Ingenting henger sammen, Mini. Du har ingenting som har noen ting med noe. Hva han gjør på YouTube har vel ingenting med hans kapasitet til å seksuelt trakassere sminkedammer på jobben. Hva faen du snakker om? Han fikk mye mer skyldig nå enn når du kom inn, idiot. Gråter av kattevideoer. Hvilke kattevideoer er det han ser på? Alle kattevideoer er søte eller gøye. Du, ingen av de får se han på kattesnøff. Folk som kveler katter. Hva skjer egentlig? Du er ikke så den psykopaten, Mini. Hold kjeft, Mini. Kom det ut. Hvis jeg noensinne blir tiltatt for noe, ikke ansett Mini i mitt forsvarsteam. Jeg vil ikke ha han i nærheten av min rettssak. Han kommer til å fucke det opp. Han kommer til å sparke opp døren her på slutten av rettssaken. Bare, er det du dommer? Damer og herrer i juryen, min klient er uskyldig. Han griner katta. Hey! Mini, vidi, vici, high five og bommer på alt. Knoker, vet aldri hva som skjer. Tar han salt ut i denne dumme bilen. Får ikke start for en øks i motoren. Han er jo helt elendig. Udugelig fyr.
Men jeg håper virkelig at MeToo skal i hvert fall få oss i riktig retning. Om det så skal forandre hele verden, det tror jeg ikke det gjør. Men jeg tror det kommer til å bli litt bedre. Kanskje jeg er naiv, men vi går nå mot bedre tider. Og av og til så får vi sånne ting som liksom tar samfunnet i riktig retning. For jeg husker hvordan røykeloven var. Men jeg husker det før røykeloven. Det var så galskap. Alle her i salen hadde sittet og røyket med to hender, pipe og alt. Det var helt, alle røykte ute. Det var så mye røyking ute. Husker du når du kom hjem fra byen? Du måtte jo brenne klærne dine og gi det til Fretex. Helt skandale. Alt var det. Vi røykte alt for mye. Røykte inn i biler med barn. Hadde du astma, var du homo. Det var helt andre regler. Det gikk alt for langt. Husker vi røykte hos folk som ikke røykte? Du bare gikk inn der, så røykte du hos dem. Har du fyr? Du har liksom vært til inn og sånn, kan du vennligst gå? Skallet du ned, totalt faen. Hvis ikke du liker røyk, så ikke har fest, for faen. Det var helt andre regler nå. Så kom røykeloven, og så forandret det seg veldig drastisk. Og det var en rar periode der, husker jeg det. Det var veldig, veldig merkelig. Alle utesteder luktet veldig fis en periode, og så... Så husker jeg det var veldig brutalt å be farmor gå ut på terrassen på julaften. Det var liksom sånn, skal vi seriøst be henne gå ut og overleve krigen? Vi kan ikke sludder ute, kom igjen seriøst, kan ikke hun få kose seg med tobakken sin, det er alt hun har igjen. Så gikk det et par år, og så går du til helvete ut på terrassen, han er psykopat, røyker du inn i det barnet, nazist. Helt nye regler. Jeg er ganske sikker på at jeg håper det der MeToo forandrer verden. Kanskje ikke så mye, men at den forandrer seg i hvert fall litt. For jeg tror at min sønn Edvard Angel, det er det kanskje jeg løp, vokser opp i en litt bedre verden enn det jeg gjør. Jeg snakker ikke bare om teknologi og duppe ditt og sånt. Jeg snakker om holdningen vår, altså at det skal forandre seg litt, at det skal bli litt slutt på denne homofobien. Og hvis du først skal være rasistisk, så kan du i hvert fall hate de oransje. Jeg håper han vokser opp i en verden der vi kaller det innivannsbåt og ikke undervannsbåt, og at ingen liker Ringo Starr. Og jeg håper han vokser opp i en verden der også folk for faen kan økse litt i taket. Og sist men ikke minst, så håper jeg han kommer inn i et arbeidsliv som er helt annerledes, at holdningene er helt annerledes. At hvis han er på sin første arbeidsfest, liksom jobbfest, så, og han ser en av kollegaene sine, kanskje en av de høyere oppe, en partner i firma, liksom står seksuelt trakasserer og onanerer på en ung praktikant, så går han bort der og sånn, hei, kom igjen, ut på runketerrassen med deg. Og der står runkerne da, Trond Gisk og David Vatne, en liten potteplante, og til og med folk som ikke runker fast, festrunkerne, de står der, de som tar seg et runk i lystelag, liksom. Jeg tror verden seriøst går mot det bedre. Og hvis det gjør at jeg får mindre ting å hate og må slutte som komiker, så må jeg være ærlig at det er det verdt. Dette har vært mitt show. Tusen takk for meg. Vinny Vinci!